Jeg får nu å vise der hvordan du leter en skriftlige oppgave inn i WISeflow. Av forsøgene så ikke røntene eller gongtene som tar eita i WISeflow som i virkner. Under breita verskattene gongtene så ikke at det åpent for lottøkker som merker at det mulig å lade inn. Jeg trøster av gongtene og kom inn. Her så ikke når gongten begynner og når hun ender. Nyalige til venstre eisen en teljere som viser hvordan jeg tog etter. Da jeg skal lade inn skal jeg først sende mine skriftlige oppgave opp. Hetta kan jeg gjøre i tegnen til venstre. Her kan jeg best sende ene file opp, og det skal være en PDF-file. Her vi imest eikatilfær som jeg ikke sender opp, kan jeg gjøre det i tegnen nere under. Og i hese skriftlige oppgavene vil kraft at det votte at jeg selv har gjort oppgavene. Jeg trøster jo utfyllt kapo, og så gjerne kommer vottene fram. Minnes til at lese vottene har en flobeine vært sett. Ta i teg gjørst, klart at lade inn. Hetta gjør jeg ved å trøste av grøna lade innknøtten til høyre. Innledningen nå framt. Men om tøyen ikke ferden, kan jeg ta innledningene atter. Jeg trøster av ta innledning atter, leser avværingene, setter flobein og trøster av halt fram. Om nøyot kan jeg stryka innlatten og filene og sende en nødja utgave opp. Og så leder jeg innatter av nødja. Ta innledningen framt kan jeg be om en kvittan om jeg ikke til. Hon vil sendt til min teltepost bostad.